Men noe av det som veldig viktig å ha, denne modellen her, sånn, for sånn som det med psykisk helse, så blir psykisk helse av og til kritisert, ikke så rent sjeldent heller, for at vi, når du har en diagnose, så er det litt tilfeldig hva slags behandling du får. Du kan ha den samme, du kan ha en depresjonsdiagnose, og så få helt vidt forskjellige behandlingstilbud. Og sett utenfra så virker jo det litt uproft. Og det kan jeg godt forstå, men hvis vi tenker på denne modellen, så kan man også på en måte forklare hvorfor det sånn. Og da, og for å illustrere dette, for å illustrere disse forskjellige aspektene ved det å være menneske, og forskjellige intervensjoner og innfallsvinkler og forståelse og behandlinger fra forskjellige kvadranter, så pleier jeg å snakke om en del av min jobb som jeg ikke liker. Jeg liker veldig godt å være i gruppepsykoterapi og sitte med mennesker, men en viktig del av min jobb også, som tar nesten hele fredagen, det handler om å sørge for at de menneskene som føler de trenger behandling for psykiske plager, ikke får det. Så når jeg da ble psykolog, så tenkte jeg jo at jeg hadde en viss empati med andre mennesker og var litt interessert i å hjelpe dem. Det har jeg lagt av meg nå. Så for i det som heter inntaksteamet, som jeg sitter hver fredag, så kommer det masse søknader inn til psykisk helsevern fra fastleger, og så skal vi utifra en prioriteringsveileder bestemme hvem som skal få behandling og ikke. Og da er det såpass mange søknader at vi kan ikke håndtere alle, så vi finner at hvem blir avvist i denne prosessen. Og det er litt sånn hjertesukt, jeg har ikke så mye med dette pensum å gjøre, men det er noe drit med livet der ute, kan man si, og det plager meg at det sånn. Men sånn er det noe som er forholdet oss til på en måte virkeligheten her, og det eksempelet jeg vil ha fra inntaksteamet, det er en veldig typisk søknad som kan komme til inntaksteamet på DPS Solvang, distrikt psykiatrisk senter Solvang. Det er en distrikt psykiatrisk senter, det ligger litt utenfor sykehuset, men det er en del av sykehuset, det ligger i distriktet. Og dette er en poliklinikk. Og da kommer det en henvisning fra en fastlege som sier kvinne 42, vondt i kroppen. Den hadde jeg nok avvist. Men la oss si vi ikke hadde gjort det da. Så får vi da en søknad på en dame som fastlegen har prøvd å hjelpe. Hun har smerter i store deler av kroppen, men smertene synes ikke på røntgenbilder eller blodprøver. Altså så fastlegen har så prøvd seg da oppe til høyre, ikke sant? Finner en fysisk smerte, man har en fysisk årsak til dette her, men de finner ikke noen fysisk årsak. Og da tenker de, fibromyalgi kanskje, hva er egentlig det? For noen er ingen som vet. Men det kan henge sammen med det psykiske, så la oss prøve, når vi prøver alt på det fysiske, la oss henvise deg til psykisk helsevern som de kan finne ut av det. Som om den smerten du opplever, som ikke kan se eller ta på, men som du likevel opplever, har en slags psykisk årsak. Og dermed så får vi denne henvisningen til psykisk helsevern. Og da er det sånn at vi har ingen eksperter på fibromyalgi hos oss. Så måten vi fordeler denne søknaden på, hvis den blir tatt igjen og har rett til helsehjelp, så vil vi gi den søknaden til den personen som har kapasitet. Ofte så prøver vi å gi forskjellige typer problemstillinger til mennesker vi vet har best peiling på det. Vi prøver å sortere litt, men utenfor at vi har så mye å gjøre, så må vi også gå til hvem har kapasitet til å stille på sånn. Og de fleste som jobber i psykisk helsevern skal kunne litt om alt. Vi er en allmenn psykiatrisk poliklinikk, så vi skal kunne litt om alle diagnoser, så vi skal i prinsippet kunne hjelpe alle. Og så er vi tverrfaglige, og det gjenspeiles i denne modellen her, sånn, liksom, de er fra forskjellige utdannelser, og forskjellige utdannelser har sin på en måte hovedtyngde i en eller flere av disse kvadrantene. Så måten vi forstår problemet på kommer til å gjenspeiles i hvilken kvadrant vi er oppdratt i. Og det er der dette med tilfeldig behandlingstilbud kommer inn i bildet. Kvinne 42 vondt i kroppen, vi kan se for oss at Niklas har kapasitet. Niklas er en sånn cowboylege som er effektiv og flink, men synes at det jeg driver med er litt teit.
Så han jobber I kanskje litt tyngre psykiatri og Niklas en utrolig fyr, jeg krangler mye med han men la oss si at Niklas en veldig sånn typisk naturvitenskapelig orientert lege, han medisinsk orientert så når han møter kvinne 42 for det han som har kapasitet, så tenker kanskje Niklas at, det, man vet ikke hvordan Niklas hadde tenkt om dette, men la oss si han hadde tenkt sånn at denne dama her sånn, har en fysisk smerte og da tror vi trenger en fysisk intervention. Vi behandler på en fysisk måte. Vi kan prøve noen medisiner og smertestillende, men hvis det ikke funker, så hva med bryggeloftet? Det et sted I Kristiansand som befolket av psykomotoriske fysioterapeuter, som altså da håndterer denne type problematikk. Det en fysisk intervention, men de har også en viss peiling på hva som foregår på innsiden. Så det ligger litt I spenningsfeltet mellom det fysiske, men det fysiske intervensjoner hos denne fysioterapeuten, men det fysioterapeut med kompetanse på det psykiske. Så da kan man se for seg at kvinne 42 kommer inn til Niklas, blir kartlagt og får en videreanvisning til Bryggeloftet psykomotorisk fysioterapi, og det 2 timer hun har fått I psykisk helsevern, så den, blir den videre behandlet på Bryggeloftet med ganske gode resultater, kanskje. Det et scenario. Men la oss si at Niklas ikke har kapasitet. La oss si at Niklas sier, nei, den saken jeg har så mye nå, den må gi den andre, så kanskje jeg må ta den saken. Og jeg tenker jo annerledes enn Niklas. Jeg kan jo ikke noe om kroppen. Som jeg sa, jeg redd for kroppen. Jeg kan noe om kroppen å gjøre. Så jeg opptatt I en helt annen skole på en måte. Jeg et helt annet perspektiv på hva som feiler, eller hvordan vi skal forstå denne smerten, denne diffuse smertetilstanden. Så I stedet for å begynne å tenke somatikk, fysisk, så tenker jeg psykologi, for det det jeg på en måte, det der jeg føler meg mest hjemme. Så jeg vil begynne å snakke med denne dama om hvordan hun opplever denne smerten, hvordan hun bor, hvem hun bor sammen med, hvordan hun har hatt det litt tidligere I livet sitt. Og kanskje det viser seg at denne dama har opplevd ganske mye mobbing på ungdomsskolen, og I kanskje barneskole og ungdomsskole. Så hun har da... ofte litt skeptisk til andre folk. Hun har så mye erfaring på at folk ute etter å ta henne, at hun alltid holder en viss avstand. Så det vanskelig å bli kjent med nye, alltid litt skeptisk. Og det ikke så uvanlig å ha det sånn. Så min hypotese da, fra et psykologisk perspektiv, fra den venstre kvadranten, fra humanvitenskapen kontra naturvitenskapen, så vil jeg tenke at mennesker litt som en datamaskin. Det en dårlig metafor, jeg vet det, men for den feil på mange måter, men for meg så den litt pedagogisk I den grad at jeg tror at alle mennesker har en hjerne som veier omtrent like mye, og at den har omtrent like stor kapasitet, men jeg tror at vi har et operativsystem I den hjernen også. Og det operativsystemet, det tror jeg spiller en rolle for hvordan vi tolker nye situasjoner, og det operativsystemet, det tror ikke jeg universelt, det tror jeg installert av de folka som vi vokste opp sammen med. Så dermed så spiller det en rolle hvordan folk har oppført seg mot deg for de har vært med å forme ditt operativsystem og jeg har en PC på Windows 95 og det funker ikke på internett I 2017 fordi at den måten Windows 95 tolker data på det blir data inn dårlig data ut, den klarer ikke den krasjer hele tiden, den sier beklager jeg har gjort en feil, jeg skrur av meg selv jeg tror den skammer seg, jeg vet ikke hvorfor den blir veldig sånn leise, har jeg trykket. Men jeg tenker litt sånn om mennesker, ikke sant? Det den psykologiske forståelsen av det, veldig sånn grovt sagt, så jeg tenker at du har begynt å tenke på deg selv på en litt nedslående måte. Du tror på sett og vis ikke at du like mye verdt som alle andre, derfor hevder du deg ikke så mye. Du hele tiden, du har en slags erfaring på at folk ute etter å jukse, manipulere, lyve, ta deg, ydmyke deg på en måte, så du går rundt med en viss skepsis hele tiden. Så I stedet for å møte folk på en åpen og interessert måte, så møter du folk med skepsis, du gjemmer deg bak en mur av mistillit og forventer hele tiden det verste, noe som går rundt og gjør at du hele tiden går rundt og spenner deg litt, og denne anspentheten, denne mistenksomheten, den blitt kronisk I deg, og den har gitt deg en fysisk smerte. Du går med en viss alarmberedskap hele tiden, og det gjør vondt på sikt. Så det vi trenger å gjøre å installere et nytt operativsystem inn I hodet ditt, og da kan du bare legge deg på den benken her, og så tenker jeg, vi kan si cirka 300 timer I psykoterapi. Så da får du 2 timer hos Niklas, eller 300 timer på en benk hos meg. Sånn som Freud holdt på, ikke sant? Legger folk på en benk. Man gjør ikke det lenger.
Noen gjør det. Men det vil være en helt annen intervensjon, en helt annen måte å forstå denne dama på. Og resultatet som behandlingstilbudet hun får, helt så vidt forskjellig. Fordi jeg og Niklas så forskjellig. Fordi vi forstår ting på helt forskjellige måter fra vårt eget ståsted. Og så kan man også se for seg tredje scenario da, som på en måte beskriver denne modellen her, her godt. La oss si at ikke jeg kapasitet heller, men at Elin har det. Og Elin, hun sosionom. Og sosionomer, de kan system. De oppdratt der nede i nederste høyre. De har lært om systemer og sine søknadsskjemaer. Det jeg dårlig på. Jeg kan ikke engang få pappapenger jeg har hos NAV når, når jeg trenger det. Så, så det også på en måte kunne ha kunnskap der nede, det som, som denne modellen viser, en viktig aspekt ved det å være menneske. Så når Elin som sosionom møter kvinne 42 vondt i kroppen, så ser ikke hun på operativsystemet eller på kroppen, eller tenker på kroppen, men hun begynner å spørre litt om hvordan økonomien til denne dama for eksempel, og sier at jeg legger merke til at du har ikke betalt regningen din på et år. Det må være ganske stress. Og så sier hun, ja, det helt forferdelig. Jeg har mistet helt oversikt over, over økonomien. Jeg har helt angst for konflikter med vindu. Det hadde jeg også når jeg hadde litt sånn økonomiangst når jeg var når jeg begynte å studere på universitetet, tror jeg. Da lot jeg alle konflikter med vindu ligge litt lenge i en hylle ved utgangen etter leiligheten min, så lå bjeffa til meg hver gang jeg gikk ut, fordi at jeg visste at hver gang jeg åpnet en konflikt med vindu, så måtte jeg administrere livet mitt på en eller annen måte, eller jeg måtte inn i en nettbank som jeg ikke hadde koden til. Så da var det alltid et eller annet trøbbel, så det lot jeg vente litt. Og hvis jeg skal se veldig psykologisk på det, så det frykt for å bli voksen. Det å åpne konflikter med vinduet på, det å være voksen. Da må du investere i ditt eget liv. Jeg vet ikke om hun dama her var redd for å bli voksen, da vi over i den kvadranten der oppe igjen. Men hun har i hvert fall ikke betalt regningene sine, og hun har ingen oversikt over de sosioøkonomiske aspektene ved det å være menneske. Så når sosionomen da hjelper denne dama med å få orden på økonomien, ringe til kreditorer og legge en nedbetalingsplan og noe sanering av noe gjeld og noe greier, så har de brukt 6 timer på å jobbe med hennes liv på en måte, og den intervensjonen i seg selv så på en måte befriende at hun dama senker skuldrene litt og smerten avtar. Så hun har vondt i kroppen, hun får hjelp av sosionom, hun får hjelp av psykolog, eller hun får hjelp av en lege, og den hjelpen hun får helt vidt forskjellig fra de tre faggruppene, men alt sammen hjelper. Det min hypotese. Jeg mener at Niklas har rett, jeg har rett. Jeg bruker litt lang tid, hvis jeg hadde 300 timer, det det ingen som får. 10 timer det vanligste. Så dere må ikke tro på alt jeg sier, det har dere skjønt allerede. Men dere må tro litt på det. Så en diagnose, 3 helt forskjellige behandlingstilbud. Og det jeg vil med dette da, at tverrfaglighet viktig. Sykepleieren vil ligge litt midt på her, litt der oppe. Jeg har puttet Descartes. Descartes, han gir jo kroppen til naturvitenskapen og sjelen til religion, ikke sant? Det en oppdeling av dette her det også. Men sykepleieren ligger omtrent litt der, som sykepleieren, dere lærer litt en del om kroppen, det somatiske, det også veldig mye kompetanse på det mellommenneskelige og det å ivareta og omsorgsperspektivet, og dere har psykologi som nå, så dere ganske, dere spenner litt vidt, litt videre. Ofte så opplever jeg sykepleieren som bindeleddet mellom den vrange psykologen og den gærne legen, på en måte på en psykiatrisk avdeling da, som på en måte kan forstå begge sidene av saken når de krangler. Og det ikke så sjelden, men de fleste av oss vet dette her, vi vet at det mange innfallsvinkler til å forstå et problem, men i praksis der ute så det viktig at dere taler med dere og husker på det. For jeg har så mange ganger dritet meg ut og holdt på å jobbe med folk lang tid uten å egentlig komme noe vei. Fordi at jeg typisk setter meg til med samtaleterapi der oppe, og opptatt av operativsystemet, den måten personen tenker og føler på. Sånn som jeg sa i sted, som gruppeterapi er en del av. Så et eksempel på det, som jeg har fått mye pepper for når jeg har skrevet om, men jeg snakker av og til om en kar som kom i, og igjen, denne personen finnes ikke,
Niklas finns. Men de flesta andra personer jag snackar om, de finns inte. Men den personen som jag tänker på nu utifrån detta här så är det en låt som heter Paul. Och Paul han kommer till mig för att han vill bli lycklig. Ingen som är lycklig, det kan vara drittigt. Det är allt för ambitiöst. Men du kan kanske få det lite bättre än det du har här nu. För Paul var djupt deprimerad och han brukte stora delar av livet sitt på att vara uppe på natta och sova på dagen. Så han alltid gardinerna för spilt en ganska mycket data hade intrycka och röka ganska mycket hasch hade intrycka. Och så var han ganska irriterad på Arbeiderpartiet. Och det blir man tror jag, hvis man er oppe på natta och röker mycket hasch. Jeg vet ikke hvorfor det alltid går utover Arbeiderpartiet. Jeg har inntrykk at det de som får ta støyten for veldig, veldig mye. Men det er ikke så mye, kanskje så mye med saken å gjøre. Jo, litt med saken å gjøre, kanskje. Så da kommer Paul til meg, og så vil han på en måte i terapi, for han deprimert. Og han rett til helsehjelp. Så da prøver vi med terapi. Da prøver vi med kognitiv terapi går på måten du tenker på. Så vi begynner å analysere måten han tenker på. Så holder vi på med det en stund, da. 10-15 timer og så blir det ikke noe bedre. Han skjønner en del ting, han får en del innsikt, men han klarer likevel ikke å leve annerledes på en måte, eller depresjonen blir bare værende, så terapi hjelper ikke. Og da kan jeg tenke at da må vi prøve annen terapi, eller prøve mer terapi, så kan vi holde på sånn i det vendelige, men likevel ikke komme noen vei. Ofte så kjører du deg fast hvis du bare sitter i en kvadrant. Og det er da du må være oppmerksom på at det finnes flere kvadranter. Hvordan skal vi forstå dette problemet? Terapi funker ikke akkurat her nå. Hva er det som er feil? Da spør jeg tilfeldigvis på, hva er det du spiser på natta når du er oppe? Da sier jeg, det eneste jeg spiser, og det har jeg gjort i mange, mange år, det er frossenpizza fra First Price. Så jeg spiser bare frossenpizza? Ja, det er det eneste han spiser, han har så dårlig råd, så det er det billigste. Så det har han vendt seg til nå, jeg lever på ganske konsekvent kosthold der sånn. Og da begynner jeg å tenke, for kosthold er jo en høyere kvadrant, ikke sant? Hva vi trykker i oss av mat og føde, det vil påvirke hele systemet, og det er litt poenget med dette her. Hvis du sliter en kvadrant, så vil det påvirke alle de andre kvadrantene. Hvis du har dårlig stilt en kvadrant, så vil det få ringvirkninger ut i alle de andre kvadrantene. Så når du da bare spiser pizza, frostenpizza, så tror ikke jeg at det er mulig å bli lykkelig, uansett hvor mye terapi du går i. Jeg tror du kan gå i terapi til du blir grønn i trynet, men jeg tror ikke du får det bedre på frostenpizza. Det kan jeg ta feil, jeg har aldri prøvd det. Men jeg mistenker at et så snevert kosthold ikke vil være spesielt bra for helsa vår. Og da kan jeg si til både, hvis du ikke spiser en gulrot om dagen i tillegg til denne pizzaen, så vet ikke jeg om jeg kan hjelpe deg. Du nødt til å gjøre med den kvadranten der også. Og så er jeg også, tenkte jeg, det kan være flere ting i den kvadranten. Hvor mye trener du? Trener? Det var ikke noe tema engang. Han hadde så mye traumer fra gymmen at det var helt uaktuelt. Og det kan jeg godt forstå, det mange som har, ikke sant? Men der igjen, der tror jeg at hvis ikke du har en viss fysisk aktivitet, kan du fortsatt holde på drit lenge i psykoterapi uten å få noe ut av det. Så dermed så sier jeg at jeg driver treningsgrupper nemlig. Jeg har gruppepsykoterapi, jeg har mange forskjellige grupper. Og så er jeg jo småbarnspappa med 100 barn, som jeg sa. Og da har ikke jeg tid til å trene på ettermiddagen. Så jeg får ikke lov til å trene i arbeidstid av sykehuset. Men hvis jeg lager mine egne treningsgrupper for pasienter, så kan jeg trene. Så det kaller jeg en win-win-situasjon. Så jeg trener da 2-3 ganger i uka med en gruppe pasienter. Jeg kaller pasienter, det betyr de som lider, noen kaller klienter og sånn. Jeg henger meg ikke så opp i det. Men, så jeg sier til at hvis ikke du er med meg på mandag og torsdag i treningsgruppa, så er jeg heller ikke sikker på at, at du kommer til å få noe bedre. Ganske mye motstand mot det også, egentlig. Og i tillegg så er det denne kvadranten der nede. Isolasjon. Det er en ting som på en måte gir depresjon ordentlig grobunn, på en måte. Så det å jobbe med relasjonene sine, være litt mer ute blant folk, kanskje få noen av de ideene man har om Arbeiderpartiet litt avstemt i forhold til å delta ute i
sammen med andre mennesker, ikke bare sitte på fora som mener det samme som, som han, det var, var også en viktig del av det. Så du nødt til å jobbe, vi nødt til å jobbe I flere kvadranter, hvis ikke kommer vi ikke I mål. Og det litt sånn jeg prøvde å legge opp min hverdag, at jeg driver med psykoterapi primært, men jeg også sørger for å ha grupper og intervensjoner I alle de andre kvadrantene. Sånn at, vi, sånn at for å hjelpe et menneske så mener jeg at vi nødt til å samarbeide vi må være tverrfaglige, vi må forstå mennesker fra mange vinkler for å klare å løfte det fra en situasjon til en annen hvis vi bare holder på et sted så stanger vi ofte huet I veggen og det var ofte det var tilfellet med Paul altså han en sånn som hater NAV også, ikke sant? For at, og så det jobb ligger der nede til høyre. Jeg jobber nå sammen med arbeidskonsulenter som ansatt I NAV, som med I mine grupper, sånn at vi klarer oss å koble på arbeidslivet, sånn at vi klarer å hjelpe mennesker fra mange forskjellige vinkler på en gang. Det helt, helt avgjørende. Og for oss det avgjørende å se forskjell på de kvadrantene, forstå teoriene, hvordan de, hva de forteller om det å være menneske I hver av disse kvadrantene. Sånn at vi, og det skal vi ha I bakhodet hele tiden og gjennom en av de forskjellige kapitlene. Men det som kanskje, spørsmålet hvorfor, Paul forstod dette etter hvert, han forstod at han var nødt til å trene, at han var nødt til å spise annerledes, at han var nødt til å være mer sosial, og at han var nødt til å begynne å samarbeide med NAV for å få livet sitt på rett kjøl. Det hjalp ikke å bare prate med meg. Vi måtte gjøre mange ting på en gang. Men han ville ikke. Han gjorde ikke. Og det spørsmålet, hvorfor gjør han ikke det da? Og da kan det være at vi må opp I den kvadranten der oppe, altså denne psykoterapeutiske eller denne subjektive siden og se på hva det med måten du skrudd sammen på? Og da kan noen av teoriene til Freud, eller en av på en måte, arvtagerne til Freud, Eric Byrne, som jeg har vært litt opptatt av, han kunne fortelle, han kan på en måte hjelpe meg til å forstå det, eller hjelpe meg og Paul til å forstå dette. Og som det virker på meg, så Paul en fyr som har blitt tråkket på faren sin, eller tråkket på faren sin siden han var bitteliten. Han har virkelig blitt på en måte trakassert av en ganske dominant og egocentrisk type av en far som bare som var sånn delvis til stede I livet hans, men hver gang han har kommet inn så har han vært en skuffelse og dratt seg unna så han har på en måte rakket ned på Paul hele livet og moren til Paul, hun var veldig sånn unnvikende, også psykisk sykt veldig mye innlagt på psykiatriske avdelinger så Paul vokste opp på lut og kaldt vann altså, og under veldig dårlige forhold og han var vant, han ble kjent med seg selv på en måte som et offer for noen som var sterkere enn han selv faren hans var denne store tøffe typen som bare lo av Paul. Så han var et offer for sin egen far, og det var sånn han lærte seg selv å kjenne som et offer. Nå faren hans død, og moren hans også død, så han helt alene. Men han har byttet ut faren med NAV og Arbeiderpartiet. Sånn at han kan fortsette å kjenne seg selv som et offer. Han kan fortsette å være et offer for noe som større og sterkere enn han selv, men nå det NAV, det Arbeiderpartiet, eller det regjeringen, eller det et eller annet der ute I livet hans, som han innmari forbannet på, men som også gjør at han ikke kan ta ansvar for sitt liv. Så hvis han begynner å ta ansvar for livet sitt, så vil han få det bedre. Men hvis han får det bedre, så mister han sin identitet, da vet han ikke lenger hvem han Der han kanskje en fyr som får ting til, I stedet for å være en mislykka. Så all forandring I livet vårt, når vi har blitt voksne, som jeg jobber med, de på en måte mønsterne våre, utviklingspsykologien som vi skal snakke om, altså, den skrur oss sammen, den lager mønster I måter å leve på, som vi ofte tar med oss inn I voksenlivet, og når vi da gjenskaper disse mønsterne I voksenlivet, så forsterker de seg, og vi nødt til å gå ganske drastisk verk for å klare å endre de. Vi må forstå oss selv, og vi må gjøre ganske store grep I livet vårt for å leve annerledes, så det vanskelig, for når du skal forlate de mønsterne du vant til å leve I, så står du litt på bar bakke. Du vet ikke helt hvem du Paul vet ikke hvem han hvis han en fyr som lykkes, en fyr som tar ansvar, en fyr som trener, en fyr som får livet sitt på rett kjøl. Det en fyr som må ta ansvar, det en fyr som folk kommer til å regne med og stole på. Og det har han aldri vært vant til. Han har aldri vært vant til at noen stole på han, eller at han måtte på en måte ta ansvar for seg egentlig. Han har alltid opplevd seg selv som et offer for noe som større og sterkere enn han selv. Og det kjente og kjære der, det tviholder han på. Derfor så motsetter han seg alle de tiltakene som kunne ført livet hans videre. Det veldig vanlig, og det kalles motstand I freudiansk terminologi, som står I pensumet vårt her, at den motstanden vi har mot å forandre oss forankret I den frykten som oppstår når vi skal bli noe annet enn det vi alltid har vært. Så det å få det bedre I livet sitt, det å gå I terapi og få det bedre med seg selv, ofte forbundet med mer angst I en periode hvor du skal begynne å tenke annerledes om ting, og deg selv. Så når folk kommer til meg og tenker at nå skal det bli bedre, så tenker jeg, nei, nå skal det bli mye verre.
for ofte så må du konfrontere sider ved deg selv, tanker og følelser du har brukt mye energi på å unngå for å bli hel og komme på, til et nytt nivå i livet ditt. Så da gjelder det å forstå dette, det gjelder at Paul forstår det og skjønner at måten han lever på på en måte en slags klamring til en posisjon han kjent med. Og hvis han skal få det bedre, så må han slippe den offerposisjonen og ta mer ansvar for sitt eget liv, selv om han har blitt bedriten behandlet opp gjennom hele veien. Så kan han ikke fortsette å se på seg selv som dette offeret. Han må ta et helt nytt ansvar. Og der det Kierkegaard som sier at hvis du nødt til å våge å miste fotfeste for ikke miste deg selv. Det som stikkord I all form for forandring. Det også et stikkord for utviklingspsykologien, for barn har ikke noen valg. De kastes inn I nye utviklingstrinn, enten de vil eller ikke, og da oppstår det ofte mer angst I overgangsperiodene. Det skal vi også snakke om I de forskjellige utviklingspsykologiske teoriene. Så, når dere kommer ut der ute, så det viktig at dere husker, kanskje klart å plassere forskjellige teorier og forskjellige forståelser av mennesker I forskjellige kvadranter. Dere kommer til å være gode på noe, men dere må bare alltid vite at det veldig mange sider av den saken da som kan forstås på andre måter, og som man må gjøre regnskap for. Og det lett å tenke at ja, selvfølgelig, det forstår vi, men veldig ofte så ikke praksis alltid sånn, altså. I psykisk helsevern så det ofte så klarer vi å samarbeide. Vi har individuelle planer, vi prøver å være tverrfaglig og prøver å samarbeide godt. Og da vil dame 42 få god hjelp, for da vil både jeg, Niklas og Elin samarbeide om dette her. Men I praksis så har folk nok med sitt, de har så mange pasienter med å gjøre, så vi sitter ofte med ansvaret selv. Og da det viktig at vi ser hele bredden I stedet for å stå stange hodet I veggen. Jeg føler jeg har brukt så mye energi og krefter på tiltak som ikke har ført fram og følt meg som en elendig psykolog. Så tenker jeg at du kan jo ikke dette her, det funker jo ikke. Og det kan være at jeg en dårlig psykolog, men det kan også være at det aspekter ved de problemstillingene jeg ikke har vært så oppmerksom på, som har sørget for at vi ikke kommer videre. Blant annet så husker jeg alt det som heter rusmisbruk ikke så uvanlig. Det kom en rusmisbruker til meg en gang, husker jeg, som ruset seg en del, og så spurte jeg, hvordan har du det da? Og så sa han, nei, jeg har det ganske kjipt, det en fyr med balltre som løper etter meg, jeg har ikke noe sted å bo, og jeg har ingen penger, og jeg har ikke spist på en stund. Og så tenker jeg, nei, da har du kommet til rett sted, for det kan vi snakke om. Hvordan oppleves det å ikke ha noe sted å bo, og ha en fyr med balltre som løper etter deg? Nei, det jo helt jævlig, og du trenger ikke være psykolog for å skjønne at det helt jævlig. Men han trenger ikke samtaleterapi. Han trenger politi og nødbolig. Han trenger NAV. Han trenger umiddelbar hjelp til å få livet sitt på stell og bli trygg. Så det intervensjonen nede til høyre der. Og det jeg dårlig på. Jeg får ikke pappapenger engang. Så da sitter vi der og prater om hvor kjipt det og ha en fyr med balltre som løper etter. Jeg litt skeptisk også. Kan han komme hit, tenker jeg. Det jeg ikke så interessert I. Så da kan man sitte, det ikke den riktige intervensjonen der og da. Han må ha hjelp på et helt annet område. Og hvis vi skal I brei det ut, så må vi være oppmerksomme nok til å se det. I stedet for å bare holde på med det vi kan, så må vi se at her det andre elementer som må inn. Politiet, nødbolig, NAV, mange av disse tingene som handler om å være borger i et samfunn. Rent personlig så har jeg en sånn idé om at rusmisbrukere, de kunne vært på luksusfella, har jeg tenkt. For det at hvis du møter en skallet fyr fra TV3, som på en måte fornærmer deg på TV, og sier at så mye penger bruker du på heroin, så lite penger har du igjen til mat, så tror jeg de tør å ruse seg igjen. Så det har jeg tenkt på som en lur ting. Jeg vet ikke om det hjelper. Det selvfølgelig bare tull. Rusmisbruk har ofte, det er ofte et symptom, ikke sant? Men ofte I de situasjonene så det veldig mange andre ting som må på plass før man kan begynne å jobbe med bakgrunnen for dette. Naturvitenskap, humanvitenskap opp til venstre, samfunnsvitenskap der nede. Tre forskjellige vitenskapelige disipliner, tre forskjellige språkspill
som Habermas kaller dem, og tre forskjellige erkjennelsesinteresser. Hva sant? Hva gyldig kunnskap I de forskjellige måtene å forstå mennesker på, helt forskjellig utifra disse tre disiplinene. Det betyr at vi snakker forskjellige språk I de forskjellige kvadrantene, og av til da så kommuniserer vi forbi hverandre. Og det har jeg mange eksempler på. Jeg føler jeg har blitt bedre på det, å forstå og se hvordan disse tingene henger sammen, men det kreves en del erfaring. Spesielt på døgnpost så har jeg opplevd at jeg står og stanger, eller at jeg krangler mye med legen typisk på, når jeg har vært I døgnpost, der folk innlagt, ikke sant? Og så jeg husker flere møter så har jeg sittet inne på møterommet og snakket om, nå en fyr som har gått helt amok der ute. Han raserer hele stua, og nå det helt I fyr og flamme. Hva skal vi gjøre for noe? Og så kommer psykologen med sine teorier som sier at nei, dette her nok penismisunnelse og kastraksjonsangst. Og jeg tror at denne mannen har et ødipuskompleks, og han må finne urskriket sitt. Så det kommer mange syke teorier på hvorfor denne fyren oppfører seg sånn som han gjør. Og det tar så lang tid å forklare at når jeg ferdig, så alle gått fra møtet. Og da sitter jeg der og snakker for ingen, for da har legen sagt at vet du hva, vi gir han noe Sobril eller noe Vival og roser ned på, og så ser vi det han til I morgen. Så altså en medisinsk intervensjon som hjelper å roe ned situasjonen, og så ser vi det han I morgen. Det var folk fornøyde med, og nå gikk fra møtet, og jeg hørte ikke etterpå hva jeg hadde å si. Så det forskjellen på de tingene der, liksom, det av og til litt vanskeligere å få fotfeste med de psykologiske perspektivene på ting I et somatisk sykehus som handler om medisiner og kropp og så videre. Og jeg veldig for at medisiner ekstremt viktig for veldig mange, mange mennesker, men ofte så lønner det seg også å ta med seg denne venstre kvadranten og ha noen perspektiver derfra. Det litt mer tunge, det tar litt lengre tid og så videre, og det ikke sånn umiddelbart effektive, pluss at der må vi forstå selv. Vi må gjøre noe innenfra. Forandring der innenfra ut, mens medisiner utenfra inn. Det kan gi en midlertidig lindring, og ta oss opp på et nivå hvor vi kan på en måte forstå oss selv på litt nye måter, men vi nødt til også å tenke litt på operativsystemet og de perspektivene, hvordan vi lever, hva vi spiser, hvem vi sammen med, og så videre, og så videre. Det noe innspill, eller noe spørsmål? Da tror jeg ikke vi sier så mye mer. Det første kapitlet handler om teori, forskjellige teorier, forståelser av mennesket. Vi kommer inn på dem, og hvorfor de viktige? Jo, de viktige for den der elefantlignelsen. Jeg vet ikke om dere har hørt elefantlignelsen. Det ikke masse blinde folk som står rundt en elefant og beskriver det. Så det en som holder på halen, så det en som holder rundt et bein, så det en som holder på snabelen. Alle beskriver elefanten på hver sin måte, på helt forskjellige måter, men alle beskriver egentlig den samme elefanten, ikke sant? Og sånn praksis litt, altså at det et menneske så komplekst, og det så mange måter å forstå det på, at det nytter ikke å prøve å bare forstå det fra en vinkel, og der må vi være ydmyke. Og vi skal ikke være eksperter I alle sammen, I alle disse kvadrantene, men vi skal vite at det eksisterer, sånn at vi løfter blikk litt når vi har kjørt oss fast, eller ikke klarer å hjelpe de menneskene som vi kanskje der for å hjelpe, det jo det vi skal, dette jo hjelperyrket.